Niye? Ja, nå skal vi anmelde paintballparken i Oslo. Jeg har med Peder. For paintball kan spilles med venner. Jeg tenkte det var gøy å spille paintball, for jeg har ikke kjent smerte siden sent 1900-tallet. Så da hadde det vært kult å få kjent på det igjen. Jeg har faktisk ikke kjent, jeg har ikke følt noe siden sent 1900-tallet. Så jeg tenkte det var på tide å begynne med det igjen. Paintball ble funnet opp på sent 1980-tallet av en mann som fant ut at man kunne sikte med maling. Paintball er i dag brukt til utdrikningslag eller herrebursdag. Spillets regler går ut på at det er ganske vondt å bli skutt, for kulene går like fort som et malingsformet tog. Vi befinner oss nå i Nord-Europas råeste paintballpark. Sa han og døde. En vanlig taktikk i paintball er å prøve å lure motstanderen. Peder må bli hentet. Peder, du har blitt hentet. At det var. Du har blitt hentet. Det kan også være lurt å finne opp kamprop som du vet ikke betyr noe. Banne måtte forte! Banne måtte forte! Da er kampen slutt. Og hvilke inntrykk sitter vi igjen med etter en runde i paintballparken i Oslo? Til min store overraskelse fant jeg en hel kule. Det er flere her. Det er enda flere her. Til min store overraskelse fant jeg fire hele kuler. Ja, da er det på tide med terningkast.